Vi så plutselig av Golden Kebab igjen, fordi jeg ratet det 3 av 10. Mange mente at dette er en jævla god kebab, og det kan stemme. Jeg var dritings forrige gang, jeg husker ikke hva den smakte, for å være ærlig. Jeg er dritings igjen, det er ikke noe sjokker, det er ikke noe bummer. Sånn er det. Jeg har drekt, og jeg gir ikke å stå til ansvar, så jeg driver og unnskyld meg for det. Ja, jeg drekker, og så. I hvert fall, derfor skal jeg inn og rate den igjen, for å please noen av dere haters. Det blir første gang i Slessens historie at du rater et sted om igjen. På grunn av ifølge Gjelle at jeg får drit av forrige gang. Så greit, jeg er med. Da har vi fått kebaben for andre gang. Vi rater den for andre gang. Gjelle mener jeg må rate den igjen. Det er TikTok-girl. Jeg har vært der før. Menneskene her er kleine. Det er bare dritt. Hvertfall han. Men det jobbes med. Vet du hva? Jeg tror jeg rater den her inne, på stedet. Om jeg har kamerautstyr, nei? Det er lavbudsjettsproduksjon. De begynner å vurdere kamerautstyr her. Det er ikke så mye å vurdere da, for å si det sånn. Det er liksom haters da. Ok, boys. Legendarisk. Nå blir det mulig å komme tilbake. Det er first price tzatziki. Kjøttet er greit. Men så er det first price tortillerefser. Nå husker jeg alt. Men uansett da, så er det en oversnittlig kebab. Jeg vet ikke hvordan jeg snekker det sammen. Dressingen er jævla god, selv om den kjennes litt first price ut. På et litt finurlig og mysterisk vis, så har jeg faen meg klart å lage en god kebab. Altså, den er oversnittet på en eller annen merkelig måte. Den er det altså bare... Helvete, jeg ga den... Nå begynner det å komme tilbake til meg, jeg sa det i sted også. Jeg ga den 3 av 10 i går. Men nå, og det begynner å komme tilbake til meg når jeg kjenner på smaken. Begynner å jobbe seg opp igjen. Nei, men i all ærlighet, den var bedre enn jeg trodde i går, så jeg ga den 3 av 10. Jeg ble så forbanna. Jeg ble så jævlig forbanna. Jeg sto her og ble nissa og ta imot dritt. Det orker jeg faen ikke, altså. Jeg lot det gå ut i kebaben. Her kommer det noen. Her kommer det haters. Her kommer det haters. Tror du jeg la haters dra meg med? Jeg la ikke det. At de hater. Det må de gjerne gjøre. Oi. Han var den som ble skikkelig sinna. Men så passet det veldig greit at jeg har spist ferdig. Og jeg trengte ikke den biten som han kastet. Og det var jo jævlig bra da. Fordi jeg gir den kebaben her sånn i all sin naturlighet 6,5.